en time og kvarter igjen til kamp. Det mandag morgen, og jeg og mamma, vi på Gardermoen. Vi på tur til Manchester. Leder du det, mamma? Yes, I do! Det en dag igjen til vi skal møte City på Old Trafford. Forferdelig uke med fotball. 7 baklengs. Ut av Champions League. Nå må vi krige for å få en fjerdeplass og Champions League neste år. Oppe på toppen av hele, så vi nødt til å unngå at Liverpool vinner serien. Da har jeg og mamma kommet til Manchester, så nå går vi rundt til byen. Mamma har en dansordvise. Veldig bra. Tror du noen av United-spillerne kommer til å gjøre det når vi skårer mot City, eller? Selvsagt. Ja. Tenkte jeg kunne fortelle hvorfor jeg heter Cantona. Og det gruer inn en gang enkel. Når kongen kom til klubben i 92, så ble jeg ble forelsket med en gang. Jeg ble bergtatt. Det var som en drøm. Og det kom inn en mann som løftet klubben vår til nye høyder. Og alt han gjorde på banen, det var så magisk å se på. Jeg tenkte jeg må gjøre noe og gi tilbake til kongen selv, siden han har vært så viktig for min del. Og så bestemte jeg for å endre navn. Det gjorde jeg egentlig veldig tidlig. Jeg så glad i Cantona. Jeg får ikke ut den. Ja, mamma, vi står utenfor Old Trafford. Vi har akkurat vært på omvisning. Det er veldig kjekt å se hvordan det ser ut inne på Old Trafford. Så nå hadde jeg tenkt å spille litt fotball, selv om mamma synes det litt flaut. Da neste stopp. Gardermoen, er du klar? Ja. Som dere skjønner, så vi rimelig tidlig ute. Team redd for at vi ikke skal rekke kampen i kveld, skjønner du? Det onsdag morgen, og vi møter Manchester City i dag. Jeg gleder meg skikkelig til å komme tilbake til Old Trafford og føle på trykket og stemningen, og ikke minst se Ole Gunnar Solskjær, for det har jeg aldri gjort før. Da onsdag. Det derby day. I den anledning skal jeg få en Liverpool-fan over, som dere har sett før. Og jeg har klart å lure den til å skulle tappe seg en United-trøye, så jeg har prøvd å lære noen sanger, men jeg vet ikke helt hvor mottakelig han har vært til det. 100% United-serien har visst at vi i United-familien er veldig forskjellige, og det er bra. Men så klarer jeg ikke helt å tilstille. Da kom jeg på jobbmøte. Jeg var jo i 2 timer, og så er jeg rett hjem og ser kampen. Motivasjonen for å sitte her nå og høre på her, det er ingen ikke stedet. Vi skal møte City om et par timer. For jeg lett meg jo provosere litt grann når enkelte supportere nå i forkant av City-kampen begynner å snakke om at ja da, det er greit å tape, for at da hjelper vi City til å vinne, for at vi vel for all del ikke at Liverpool skal vinne. Tida må bare gå fortere inn i det her, for det her går ikke an. Det er håpløst. Gå inn i en kamp og tenk at det er greit å tape? Nei. Skjer ikke, ass. Nå er vi snart inne på Old Trafford, og det er ikke veldig mange lyseblå drakter å se. Og det er bra, ikke sant, mamma? Veldig bra, men liker ikke deg. Ja, og til og med i sentrum i stad sånn, så jeg nesten bare røde drakter. Hei, mann. Jeg finner fram solskjærdrakta di. Gleder meg for kamp. Gleder meg. Var det deilig å være tilbake? Hva er det du har fått på deg? Shit, ass. Gledde det? Åh, så flaut. Går det bra? Nei. Går det bra? Det går bra? Nei, det er jo... Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke om sånn det går, men jeg vet ikke. Så de må jo... Jeg vet ikke. Det har blitt stoppet, og Tim blir intervjuet av israelsk TV, faktisk. Nå kom akkurat United-spillene ut på banen, og McTominay, han er ikke med! Og McTominay er en av de mamma liker best! Åh, det er så nedtur!
Jeg ser det. Du er litt så stolt. Nei, jeg er ikke det hele. Jeg synes jeg ser det. Sjansen når du bare føler nesten rett gjennom. Det her er stort så kjempesjansen du venter nå! Meira, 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 ligger der, se du så! Vi har tapt 7 av siste 9 kampene, vi har ikke skåret på lenge. Første omgangen var egentlig helt grei. Men så får de tidlig mål i andre omgangen. Og... Det var en pinne som satt seg fast i hjulet til Solskjær. Og den har egentlig sett i der ganske lenge nå, synes jeg. Jeg tror det egentlig bare viser at vi trenger nye spillere inn. Så nå er det på tide at noen kommer og drar ut den pinnen. Bare Trine... Du, nå har jeg et spørsmål til deg. Husker du hva du sa i går med den som ble matchvinner, skulle jo ungen vår oppkalles etter? Ja, vi er United-spillere. Nei, det sa du ingenting innom. Så har du fått sove på det, eller har du bestemt deg? Leroy. Leroy, eller Bernardo? Blir Leroy Bernard. Det er mulig å sove når de taper en sånn viktig kamp også. Men vi traff en del spillere i går, så det var jo dødskult. Men det plaster på såret, men... De gir seg ikke noe mer poeng, vi. Jeg får ikke noe poeng å treffe spillere, så på børste det av oss, for det er litt trist dag her i Manchester, så får vi se da. Vi nærer jo uansett i det her City-folket, og de ser du jo ikke likevel. Nå har jeg og mamma kommet til et driftsintur i Manchester. Synes du ikke det, mamma? Jo. Din tur? Ja. Du angrer vel ikke på at du dro? Nei. Nei, jeg angrer heller ikke på at jeg dro. Jeg har begynt å planlegge neste tur alt. Vi har begynt å planlegge neste tur alt. Det ble jo tap nå mot City. Og det var jo selvfølgelig ikke noe gøy, men fordelen da er at nå leder ikke Liverpool tabellen lenger. Foran til venstre her så ser dere McDonald's. Det er der vi skal spise. Eller jeg vet ikke det, men... Come on! Jo. Hverdag kan ikke være luksus, vet du. Kom da. Det er lørdag da. Det er lørdag. Vi holder på å lage pizza. Og i mellomtida, nå har vi 15 minutter. Ja. Og da skal vi gjøre om kontoret til Jørgen. Rødt, rødt og rødt. Vi må få opp United, T-skjorter, holdt jeg på å si. Vi må få opp alt som er United-relatert. For som sagt, det her er et United-rom. Det skal i hvert fall bli det. Ja. Sånn ser en fornøyd fru ut når vi har fått middag. Er du fornøyd? Ja, alt var som skjønt. Ja, ja. Kampdag mot Chelsea. Det har vært skuffende en uke så langt, men mye kul som har skjedd. Men i dag skal vi på Hotel Football på en liten middag-quiz med Giggs. Så det blir jo helt himmelsk. Han har jeg aldri møtt før, så det gleder jeg meg helt sjukt mye til. Men det aller viktigste er å ta 3 poeng mot Chelsea da. Fordi nå er det nok på elendighetene. Nå er det
nok. Da er en time og kvarter igjen til kamp, og gata er kledd opp. Det er ved Rosenborg Molde i dag også. Så har vi flagget midt i midten her. Er du klar eller? Få spise litt før kamp. And yeah, it's always a tough game against them. I actually enjoy playing Stamford Bridge. Skjelver du? Sånn kjennelse du møter godt. Få se. Kom igjen nå da. Old Trafford, this is the theatre of dreams. We wish welcome Chelsea and Manchester United. Ja, det er jo jævlig mye å jobbe her, da! Ja! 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 På bursdagen sin! Nydelig! Ja! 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 For et spill! Å, herregud, nå må du ha det! Slangse litt, få så muskler, faen, ass! Ja, men det er jo så bra. Å, nei, det skal du være, man! Du må ha det her! Nei! Hva er det som skjer da, Gia? Det her! Hæ? Jeg tror han kan... Ta seg ferie nå. Bare nå holder det. Nå holder det. Bare skyte meg, for alt går inn. Nei, du David Gia, hvis du har veldig lyst til å få din andre klubb, så slipper du bitte litt, for at du legger ikke akkurat inn noen gode aksjer, men det er spennende til de siste kampene da. Beklager. Du har begripet ikke at det går an å stå 1-1 til pøsse her. Vi har jo spilt så jævlig bra i dag. 10 minutter andre gang har gått. Det er like elendig og talentet som det er å sitte. Det går an å jobbe så lite på fotballen. Det er en skandale. Siste sjansen nå! 40 sekunder igjen, kom igjen da! Thank you.